Halleluja. Å, som Herren underfullt. Å, som det underfullt. Å, som det størst at jeg er her, halleluja. Å, som det største å kunne deile hans her året, det her året som så rukt. Halleluja. Det så det nærmest, jeg vet ikke ordentlig hva jeg skal begynne, men nå har jeg fyllt. Vi er en mektig en god, vi er en stor en god, halleluja. Å, vi er en stor en god, halleluja. Og jeg tenkte på det her, da vi stand til her, at han har vunnet sier, halleluja. Han har vunnet sier, og han har vennet okken en ved, halleluja. Takk og lov som oss vil lese opp her, vi er nødvendig skapninger, halleluja. Det gamle fære, alt er vår nytt. Det er vår nytt, halleluja. Prysa ved Jesus. Vi vet at da vi vil lese om syndafallet, så det av oss her kunnskapertrening. Og så kommer Gud ny til deg, og det som særlig husker om, det da han leiter etter Adam, og Adam krekva seg, og så forteller Adam hva du ikke fyrer seg. Jo, det slankan som har lokket oss til det her. Sier det vi Eve, og så ber hun med teka, og så tok jeg av oss her. Og da sier Gud at det her beina veien at jeg skal sette futjenskap mellom te og kvinnerne, og jeg kom fra kvinnerne. Du skal byte han i helen, og han skal såre høtt i atter. Halleluja. Prysa ved Jesu navn. Og han skal såre høtt i atter. Vi tar ikke på det her som vi så oppleva etterfyllt. Han skal lykke til det her først til at Satan fanger det her, og fanger til at det kommer en undan kvinnerne, og Gud har sagt at han skal såre høtt i atter. Og han forstår hva det betydde. Så Satan har så lesnet li etter avkommen undan kvinnerne. Og Satan har vi ikke langt ta i Kain brødren drev Abel, så tar ikke Satan var kvæte. Han visste ikke ordentlig. Satan er nemlig ikke allvitande. Det er ikke sådan at Satan får inn i sine tankar, og så hukser han, han hukser av det her, ok, så får jeg bygge en plan opp og alt det. Ofte så gjør vi Satan som er grum. Men han er ikke allvitande. Han er slett i brøver ikke allvitande. Men God er, halleluja. Han er allvitande. Han er allastande närvarande, halleluja. Og han vet hva de okkar hjärsta bor. Han vet okkar huksan. Han kjenner okkar tankar, halleluja. Hva det har vi kjenner mektig han god. Og i forhold han øyla luttland djevel. Hæ? Hørte du amen? Amen! Halleluja! Varst du kvæd? Og så oppliva oppi kjøkken tøyen her. Hvordan jo Satan prøver å vita. Er det her han? Er dette han kanskje som skulle såre høyt i ham her? Visste det ikke. Han visste bare undan kvinnerne kom ein som skulle gjøre det her. Som for ødelig for røyne, og han tenkte, jeg skal lofta honom, og han gjør kala. Herre velte etla. Såra mot høyt. Og han røyner. Vet ikke hva det er. Vi kjenner søvn om Moses. Hvordan Moses må køyres i disse her kurvene, etter strakkurvene. Og så setas de ånda, og så fer han ut etter. Satan har ikke anelse for hva han er. Det hvis jeg visste, så han driver han. Og så kommer vi frem etter, vi kjenner søvn om Israel. Hvordan han har forfyllt Israel. Alla tøyner, han hatar Israel. Han hatar Israel. Han hatar avkommet. Det han vet et eller annet for det hendte her. Halleluja! Og det er det som vi fruast om i morgen. Det er det som vi gledast om. Det som hendte av Golgata. Halleluja. Ta ikke bare Jesus. Ta Jesus ble føtter. Så får jeg råd oss å vite at nå er en konker føtter. Hirmennene kommer til han og forteller han det her. At en konker skal føast i Betlehem. Så ta ikke her råd oss. Inspirerer av djevelen noen. Det her at det er sånn her med avren. Og selv om det er djevelen, hesen her med averen, han må forkommast, han må drepast beina venar. Og vi får ut, og vi dreper alt rannsjabøten. Angelen kommer til Josef, særst om munnen, luttland god, stauran god, og luttland Satan. Sier vi Josef, fær til Egyptalands. Fær til Egyptalands.
Og Satan gikk her, og redde om seg, og drev fra hånd, og tenkte som så at nå han drypen. Nå han drypen. Nå har vi gjort även han glutjar seg om hendene. Nå det sånn her forløsner som vi hørte. Han kom inn første kvöldet. Løsnaren, halleluja. Nå løsnaren, og ikke løsner mer. Nå vi dryp i øtlandjabøt. Nå må ha dryp i han eisene. Sjølvande, hvis Satan var allvitande, så får han inn og etter fjøs i Betlehem. Vi råd oss jo at hans herre, og så drep han. Hetta drangjabaten. Men nei, han ikke det. Gud allvitande. God mektig, halleluja. God en kærleksfull god. Han en som vi og kan alla tøyner. Og i det vi så frelser, vi kan ta oss med det her, hvordan gav han god, og vi eia, og mektig han god, og vi eia, halleluja. Tank jo på det her, ta så Jesus dukkar opp. Det er ikke middel, men ta så Jesus dukkar opp. Vi anna hjortan. Det var Jesus atter her. Og Josua sier, hva sier han? Hygg, lamp, Guds som kvæt, som teker bostor synd, heimsins. Halleluja! Så mektig Jesus, så stod han her vid ånda Jordan. Nå dukkar han opp. Du er god. Halleluja. Du er god, mektig god. Halleluja. For han en som har en plan vid sunn og folke. Han har en frelse i atlan for jokken. Han ville tega bort ur syndene. Halleluja. Han ville tega bort ur disse her, det her som gav syndene slukt rom. Men det her, syndarkjenslan. Halleluja. Han ville tega det bostor. Vi har neklat til krossen. Og Jesus kom her. Han dukka jo opp her vid Anna Jordan. Prysa ved Jesu navn. Og lad dere høgtier halda dem. Lad dere åråpa det ut. Og lad dere her og jokkar innan. Om jeg vil si til her, ha lov av honom. Prysa honom. Du Jesus kongeren, halleluja. Han han som tåg bostor synder heimsins. Og han tåg tøyna synd. Og han sauna i det her. Ut i Golgata, halleluja. Det er sånn ikke middelen her. Det er så Satan prøver å teke han. Det er prøver å fange han. Det er en dimes ting. Det er Jesus, det minnes det er Jesus reker ut til andan ur svinene og det færa. Nei, ur mannen det færa ur svinene. Og svinene færa beinte det av bakkan. Så kommer folk her til han. Og det er alle kastande av bakkan. Det kommer med honom. Men det er sånn her Jesus. Hesen mektige Jesus, halleluja. Tog med var ikke kommet. Så han ganger beinte jøkken og fylkje. Og de flytta seg fyrir noen. Og så for han som ved. Det kunne de ikke gjøre noen. For en tøymen var kommet. Og så kom tøymen. Så opprann løtan. Vi kjenner ikke se man jo alltid ikke kommer noe til. Her kommer noen andre ting, geisene. Hva Jesus sier, vet der? Led dere færa. Halleluja. Led dere færa. Halleluja. Jesus visste. Han kjente utgangen av inngangen. Halleluja. Han visste planen. Halleluja. Han visste til at det det som jeg kan gjøre nå. Det er så størst. Halleluja. Pappa, da kom jeg edri av mennesket klokken her. Pappa, da kom jeg gjøre til at han ikke sint langer i middelen, pappa. Da kom jeg gjøre til at det her disse krøvene. Så lov peikar mot menneskene. Jeg oppfytler det, pappa. Jeg oppfytler det fire deg. Halleluja. Jeg oppfytler det fire deg. Prysa ved Jesu navn. Den kærleikje, halleluja. Pappa, jeg oppfytler det for den eneste ein. Og jeg er så klote nå. Og jeg atler over fram ett år, herre. Halleluja. Jeg ofte så ser fire med så løtene her. Hva det konverserer her i Getsemane. Angelen kommer og tjener honom. Han så øttafotlår, men til angelen over i tanten her. Han vil samfulla ved feiren. Så sier han, kom. Led dere om feiren. Halleluja. Prysa over Jesu navn. Verlig så begeistra vår. Så glad for det som Jesus har gjort. Så takknemlig for det som oss spiller opp. At jeg rettvis og gods og i Kristi Jesus. Halleluja. Prysa over Jesu navn. Den begeistringen over her. Da sender for gleden i hånden og las. Og leie han tålen av krossen hånd.
Det är en glädje för kongen och halleluja. Så han skulle täga bort alla synd heimsins. Så det la en glädje framför honom. Vi har ofta det tungt och det trista. Men Jesus visste vad det var som han gjort det, halleluja. Han tog bort synd heimsins. Prisa över Jesu namn. Halleluja. Halleluja. Allt medan Satan inte slå han och plava han. Så visste han. Och svaren han sa. Här har vi lärt det om. Så visste han det. Ja. Det slog i han, det punt i han. Spottade i han. Men Jesus visste. Här vill uppfylla det. Så långt jag profetera. Det som skall gange ut. Halleluja. Prisa över Jesu namn. Halleluja. Prisa över Jesu ont och fotla namn. Vad är det inte störst? Det som han gör det för Jokkon. Av krossen här. Så stände dem. Det har vi lyse 1000 färnar. Men det ständer om han såleis i Isaias 3:3. Vanvirde vær han. Folk vente seg fra honom. Med vår fotler av pyne og kunne vi sjuke. Han var som ein, og i folk fjeller anlede fyre vanvirdur. Vi drokna av han fyre åtte. Men det var sjuker okkar han bær. Det var pyner okkar han leie av seg. Og vid hilti han vera heimsøktan, slittnan og plava han av gode. Men han var sardur fyrir brot okkara. Halleluja. Han var sardur fyrir brot okkara. Han var såra vår fyrir miskjerer okkara. Straffen var løgt av han, så vi skulle hava fri. Og vi sa hon hansara, vi grøtt? Halleluja. Og vi sa hon hansara, vi grøtt? Hette her at man kan. Så kunne vi forbråta okkene på imiska matar. Hevde nekane gjørst han miskjer. Hevde gjørst nekane som du ikke burde gjørst. Jesus var såravor fyrir tøyna miskjer. Han var såravor fyrir tøyna miskjer. Det er betalt. Det er betalt fyrir. Han var sartur fyrir tøyna brot. Det var ikke så lest at det var gjørst. Men når det var gjørst, og amen. Halleluja. Og så stendte det. Straffen var løgt av han. Straffen var løgt av han. Så vi skulle hava fri. Og vi sa hon hansara, vi grøtt. Prysa over Jesu navn. Prysa over Jesu navn. Særst du er det her, Jesus. Jeg vil tidse tøyne brot, tøyne miskjerer. Han har vært tøyne straff, for at du skulle ha fri. Hentan ont og fått av frien. Hesa ont og fått av kvillene som vi eier Kristus. Så da stender jeg, let dere lese det opp, i Rombraun og 1. arm for å vujere. Da stender i Rombraun 8, og det kjenner vi eisene vel. Men der stender, nei, vi tenker først Hebreerbrevet. Hebreerbrevet. Kapittel, la dere tenke kapittel, vi tenker fra kapittel 9. Og det som Jesus gjør det, og Golgata, halleluja, han røpte til fullgjørst. Men Kristus kom som høvesprest for en kommande gåen. Han fører jøkken hos større og fullkomnere kjalte, det Hebreer 9 og 11. Han fører jøkken hos større og fullkomnere kjalte, som ikke gjørst ved hånden. Det som ikke av hæsson skapningen. Og han får ikke vi blåi av bukken og kolvun, men vi sånn egna blåi, eina fer fyrir atlar, inn i halvdjedomen, og vann evige endurløysing.
Du så satt som ble og bukka og tarva og øskan av kvøye, vi har vært slett av henne i åreine, halgar til utvarselsreinlega, hvordan mange meir skal ta ikke ble og Kristus er, han ser som vi en evig anda bær fram seg sjølvan, lyta leisan for gode, rensa samveskutikkara fra deg om verskon til at tjena hinnom livande gode, halleluja. Så han tar mittlemæren for nudjan sottmala, så henne kalla I skulle få en evig arv, og I lova av vær, etter at deie hei åtser sted til endurløysing fra bråten under hinnom fyrra sottmalan, halleluja. Til at deie hei åtser sted til endurløysing fra bråten under hinnom fyrra sottmalan, halleluja. Og det underfullt, hvis vi hittar det til saman hansen, hesten gamle sottmalen, som Guds folk heie, hesten gamle sottmalen som det stender som var en tyktemastare fram til Kristus, som var en som lette fram til Kristus, men så stender det her, at nå Kristus kommet, nå vi ikke langer under tyktemastaren og mer, så nå Kristus kommet, det fullkommet, halleluja, og han har oppfyllt kraven, vi deg hansar så over endurløysing fra bråten og åtser stem fra til gamla sottmalanon. Halleluja. Høy et amen. Halleluja. Til åtser stem. Det ikke fantastisk? Hæ? Prysa ved Jesu navn at Kristus hever hvis hun dyra blåe endurløst okkon. Endurløst. Det vil si at en av hver mann ikke underisen her. En av hver Adam og Eva og I Orstagærnon, så var det løst. Men nå så vi endurløst. Halleluja, vi endurløst. Vi rattvise Guds og Kristi Jesus, og hver mer vil du heve? Vi heile, og hver mer vil du heve? Vi avlastende, hver mer vil du heve? Plettfrøy, hver mer vil du heve? Ein bror rens og Jesu Kristi dyra var blåe. Synda frøy. Hvor du synden betalt for dem. Endurløysingen finnkjen. Fra bråten og under det gamla sottmalan. Prysa ved Jesu navn. Jeg bare råper til så begeistra vår. Jeg bare råper til så begeistra vår, men jeg så glad vår. Jeg så glad vår. Halleluja. Jeg så himmels lukkelig og glad vår. Prysa ved Jesu navn. Det var så leis nær. Ja, bøyene. De tog ikke bøyene. Disse tok de masteren fram til Kristus. Utanfra peikai. Så peikai då åkon. Det peikar alla de åkon. Bøyene peikar åkon og sier, hva er ikke kvært? Nå må du ikke gå nok. Nå må du ikke gjøre hatta. Du kan gjøre hatta, men du skal ikke gjøre det her. Og du skal ikke gjøre det her. Og du skal ikke gjøre det her. Men hva skal det hente da Jesus kommer av banan? Da stender det at du skal kalle han Immanuel. Halleluja. Og hva betyr det? Ikke god møte dikkon, men god vi dikkon. Halleluja. God vi dikkon Immanuel. Det det som det nødja. Halleluja. Og da stender det her at Jesus Kristus, heilige anden, kommer nå i okkon. Og vi sånne heilige anden, så løyve kommer inn av Jakob. Hetta løyve som oppfyllingen, halleluja. Hetta løyve som det fullkomna. Han som led ljus ut skoina ut tikkon, halleluja. Jeg gjør det ikke. Jeg tror tog og motor. Og så har vi ikke gjort mer av tog. Han tendrer et ljusene noe mer. Og det skoiner i sin kraft, halleluja. Og ut her, halleluja. Prysa være Jesu navn, halleluja. Hva du hva så størst det Jeg leser en dag, så leser jeg Hebreabrevet 12. Og det nemlig så størst, at det nesten ikke tryggva. Det akkurat som Habakkuk sier vi Israels folk, at versk skal gjøre til heim og døven. Så størst sier han, at de har fortalt det ikke det, så det ikke tro du. Tid at det ikke tro du, sier han. Men vi suttja dem. Vi lever ut, halleluja. Nei, hvordan kunne de trykke du? Hva snakker du om, Habakkuk? Hva det for nækka? Hva snakker du om at Gud skal fyrtjeva? Skal han fyrtjeva og gløyma være? Skulle vi ikke offra eller gjøre et eller annet? Nei. Hvordan kunne de forstanda det? Men vi forstanda det. Og vi så himmels lukkelig. Prysa over Jesu navn. Halleluja. Jeg tenkte, vi snakket med bilen og gjør at tross alt, Israels folk under gamle pakt, så gjorde jeg det ene fra meg.
Trots allt så kommer det en offer i ena från året. Men vi vill ha det till att vi skulle komma nära från det igen. Och säga, Herre, jag har gjort det och jag har gjort hatta och jag har gjort hatta och hatta och hatta. Han borde väl så nu kommer eisene och Guds värre en chatt. Nu ska det vara fest, halleluja. Jag vill inte vita om tunna synd. Halleluja. Är du klar livet att han är betalt för så det är betalt för dem? Är du klar livet att Gud sänder sån som är såna för synderna så är hon såna för dem? Och han säger nämligen i Amos alltid det att det ska kasta synder där i djup hausens. Till väck. Det betyder väck. Och där synderna växer de väck. Där synderna växer så är de kväd. Eisen i grundtexten. Halleluja! Hon är väck. Prisar vi Jesu namn. Synden är betalt för du sitter här. Jo, vi kommer komma, vi gör ting. Vi synda och emis ting. Men vad ska månen är att det är betalt för det. Halleluja! Amen! Halleluja! Det är betalt för det. Prisar vi Jesu namn. Higg er. Vad han säger i Hebreerbrevet 12, han säger loven hever bär skugga hina kommande gåa. Och så säger han det, inte sånne mynd. Ikke sånne mynd herra, ty hon kan aldri vi offren ut her alt og kvart år av nudjon vera fram og gjøre til fullkommen som kommer fram vid heimen. Så sier han her, fikk du da vi? Loven hever bær skugga hina kommande gåa, ikke sånne mynd herra, ty hon kan aldri vi offren ut her alt og kvart år av nudjon vera fram gjøre til fullkommen som kommer fram vid heimen. Annars så hade det helt upp här där borde det fram. Jag tror att ni offrande inte längre hade haft synder av samvetskan. Halleluja! Vad säger han? Ena för att säga att annars hade det helt upp här där borde det fram. Det inte kom fram i en offre hvis det inte synd av samvetskan. Nu får du ha löjt synder för långt. Nej. Ikke? Annars hade de ju helt upp häta borde det fram att det ni offrande inte långt hade haft synder av samvetskne ta i till ena för var rensa. Så säger han, men vi har som offre var kvart är mynt om synder. Och så vi läsa ner det så säger han Hicke kom jag göra vilja tun. Han tar det fyra borstor. Han tar det fyra borstor. Och sätter hit sajtna i stegen. Och vi har som vilja är vid halka. Vi offring likams Jesu Krist. Eina för allar. Eina för allar. Amen. Vad ska det här betyda? Det här betyder eina för allar. Det här betyder nu. Det som det som och det som kommer. Vad är det inte störst? Vad är det Golgata det är inte helt enormt fantastiskt. Tui, bara vi inte vi har inte offer långt för synd. Jesus är offret. Synden är betalt för det. Och det är inte långt på grund av Kristus har syndat samvetskan så kan jag inte huxa om att offra. Jag kan inte koncentrera mig om mina synd. Men jag koncentrerar mig om rättvisan av Kristus Jesus i halleluja. Jag kan inte koncentrera mig om min hela lag i Kristus. Jag kan inte koncentrera mig på hur jag är lastande i honom. Och jag dansar med och fröjer med gode. Jag rosar med Kristus i halleluja. Till jag kan bära rosa med Kristus. Jag rosar med vad han säger. Som han till hela år och i Kristus. Till att lyta läser i honom. Som han till är lastande i honom. Du är fyregiven i honom, halleluja. Du är rättvisor i honom. Du är ända rättvisor Guds. Och i Kristus Jesus. Och så rosar jag med i honom. Så rosar jag med i Kristus i halleluja. Prisa över Jesu namn. Halleluja. Men han har varit fram ett offer för synder och så han har sett sig. Det var liot. Nu sätter han sig ner. Det är alltid görst. Det är inte ett att nu sätter han sig ner här. När man är livlig arbetar så sätter man sig ner. Att han är gott verk och att det är sannolikt gott verk. Golgata. Nu var det görst.
Nu har det betalt för det. Nu sätter han sig vid högre hand Guds. Halleluja. Tog vi en offre hever han att nu. Tog vi en offre hever vi alla just hej. Fullkommen som halka vera. Ja, det är störst. Du sitter här i morgon. Så tidsar med Jesus fullkommen. Fullkommen och i Kristus. Prysar Jesus. Ska läsa ett kött. Det är här eisen jag träd. Och så ska det ta ett annat. Det är sådana myter vid kvar som kommer in till Guds folk. Sådana myter av himmelskons lä. Som har lyckats som röjner att hållsligera det som god vi görst. Men det är ett antal versk. Det är åndsversk. Det är ett väldigt versk som man görst. Det är stärska det gamla färre. Det är färre. Betalt för det. Och nu är det något nytt. En nytt skapning i Kristi Jesus. Prysar över Jesu navn. Han säger här. Vi täd vit nu bröver i Nujjan och kapitel 2 i brevbrevet. Vi täd vit nu bröver i blå och Kristus här var dirvia för in i halvtjedomen. Som han vukte jag och Nujjan och livande vet till jag och förranje till hållt hans här. Och vi täd vita var stor präst över huset Guds. Halleluja. Så lät jag oss stöja fram. Så lät jag oss stöja fram. Jag säger vi till. Så lät jag oss stöja fram. Vi. Sånn och hjärsta. Ja, jag må röjna, jag har satt hjärsta. Nej, lät oss stöja fram vid sånn och hjärsta. Heter du i Kristus som vi vinner, det är inte här. Paulus har inte sagt, vi Filippe män milda sinnet till ödel människan kunna, till det var inte så mild ödel. Langt fra. Vi är inte så mild ödel. Men i Kristus Hetta som i Jesus tog sig han milda sinne tikkara. Halleluja, Filippe män. Vär i ödlom människan kunnot, halleluja. Hetta allt i Kristus. Det fungerar inte hvis det man tar sig hållt. Man tar sig Kristus, halleluja. Ta skilja ja. Milda sinne okkara. Halleluja. Vär i ödlom människan kunnot. Prysa över Jesus. Tog sig han. Lät oss stå fram vid sannongjörsten. Ikke her. Og i fotlare troar visse, vi gjerston, og i rensa det, og til ikke okkara versk i vår høver på nega som helst måte, det er bare hansara versk som rensa det. Han rensa, hever rensa med, halleluja. Vi fotlare troar visse, vi gjerston, og i rensa det, og hva er det rensa ifra? Han sier det er rensa ifra rinkare samviske. Kvoi? Ringa samviske at ei synden er betalt for det. Ta seg i for gode. Sjå om at vi kunne gjøre åkne med hver nøren, så færre du bia kon annan fyrtjøving. Så gjør vi det opp okkara mittlen. Men dette kommer til god, okkara pappa, okkara pappa, så han fyrtjøving okkom. Han har sagt, jeg har betalt for det. Min son, jeg elsker det. Som jeg elsker det. Jeg så ikke alltid fyre meg, jeg kommer fra fyre i han. Jeg er alltid fra fyre noen. Så er det her, teker han for som. Babba, halleluja. Pappa, jeg elsker det. Jeg elsker det, og jeg vet at det var tog at du elsker meg først. Du tog først om meg. Du kommer meg så nære, Herre. Du er ui mer, Herre. Du gjør det så underfullt frelseversk, Herre. I dekka av papan, halleluja. Hans er blåe. I fullkommen gjør det, hans er sonars blåe, halleluja. Prysa over Jesu navn. Og så sier han, lät jag kan halta och vujtliga fast vid jotting vånar okkara, till han är trofast och som gav lyfte. Lät jag kan halta fast vi jotting vånar okkara. Ikke detta atter og det her er konsentrerad om halten. Konsentrerad om Kristus. Konsentrerad om den nudja. Det er det gamla og det er det nudja. Halleluja. Lät dem koncentrera sig om den nudja skapningen, halleluja. Lät hit lite etter, jo, jag vet gott, allt är inte ganska som det skulle vara och så vidare. Men lät dem ta sig till som inte är som det är, halleluja. Lät dem ta sig Kristus i kvar en öron. Han säger vet där att om du så känner Kristus efter halten någon, så känner han inte långt så. Vi känner bara efter andan, halleluja. Amen. Prysa över Jesu navn. Lät dem inte geva djävulen och rum. Lät dem inte ha omsorgan för hållet någon. Att du öser upp inte, men ha omsorgan för honom. För rättvisen i Kristi Jesus. Prysande Jesus. Paulus i Rombraun och tjej. Så tåsar Paulus, som Paulus är under lovene. Till känna det. Att det som är inte vill. Det ger jag. Det som är vill. Det ger jag inte. Och så vill jag tu det var halt under det gamla sottmalan så vet jag bara halt och loven var måttlösa halt stände. Och så säger han jag först ska fria mig för så lika med dejans. Jag tänker ofta när vi som vi då tar så nu som är nya skapningar. En nya sottmal vi blå i hans här sätt du fria.
lad oss ikke tåse at her er. Lät i okkon. Nu må vi og så vidare. Nei, lad oss prysa okkon og gode. Lad oss fruas i Kristus. Lad oss ikke konsentrere okkon om det halsliga, men lad oss konsentrere okkon om det som hører Herren til. Prysa. Så sier han, så nu ånden for, han sier, god over takk for Kristi Jesu her okkara, så tjener det selv vi sinnen og lov gods. Men vi antar noen, nei, vi holdt noen lov synderen her. Arma mennesker mot, hver skal fruja med frusen her? Det er sånn halte og atter halte. Hver skal fruja med frusen her? Og kærne som ganger med dem er alle tøyene her. Krøvene som alle de ganger med dem arma mennesker mot. Hva skal jeg gjøre under sånn her? Måttleiser, kan han ikke. Jeg gjør ikke det som jeg vil. Det som jeg ikke vil, det gjør nemlig. Så sier han, god over takk ved Jesus Kristus, Herre okkara. Halleluja. God over takk ved Jesus Kristus. Som vi da tåsa. Så er det ingen fordøming for de som Kristi Jesus sier. Ingen fordøming. Det er mest, jeg må si hver du leste, jeg må si hver for bibel du får ui, jeg må si hver grunntekst du får ui, så betyr med ingen fordøming, betyr ingen fordøming. Hvordan kan det være noe fordøming? Det er betalt for det. Til lov livsens anda hever Kristi Jesus løst med fra lov synderne av deg hans. Det som loven ikke var ment, at gjøre vidt at hun var måttles av holden hon, det gjør det godt. Ta og han sendte sånn søyn, lyk han sint i han holdte, og fire sint, og han døm felte sintene og holdt noen. For at det som loven kravte, skulle være fullgjørst i okken som ikke livet etter holdt noen med etter antan. Og så kommer det her, ja. Så det her. Som ikke livet etter holdt noen med etter antan. Og så kommer det her, jeg alltid at han er sånn holdt noen sånn her, og er sånn antan noen, du vet, det her er holdt noen antan. Det blir så ordentlig an, du vet. Det blir ordentlig an, så sier vi må leve i antan om vi. Ja. Så det hva kan man det vi? Jeg vet ikke ordentlig, men vi må leve i antan, du vet. Det blir vi så en sånn, jeg vil ikke si at det kallet nå, da jeg sier på hendene man har levet oss ondt, eller sier en myta, men det er en myta rundt om man sier tingene. Det stender at de som etter holden er, tror at det er som er holden er, de som etter antan er, tror at det er en antal. Ja, nå sitter vi her i morgen, åndsfyllt mennesker, frelst, av ved til himmels, halleluja, sett og fruja et løst, rattvis, og vi tror at det er antallet, annars hadde vi ikke vært her i morgen. Vi sitter her, vi tror bare etter det som han er fra djevåken. Og så sier han, tror han holder seg deg, ja, men tror han antar seg løyv og til frigjør. Løyv og frigjør til det som han djevåken. Så sier han, og i nødje, tid er det ikke i holden, men i andan. Så kommer definisjonen. Hun er ikke mer kantot enn vi halta. Så satt som ante Guds bor i tikkon, så er det ikke holden. Det er ikke holden noen, men i andan noen, hvor? Til ante Guds bor i tikkon. Ok. Ta noe her, som kan si at ante Guds bor i sjøymer. Jeg tror det holden noen. Men vi tykker vi som sier, ante Guds bor i mer. Tror er i andan, halleluja. Du kan godt gjøre feiler. Du kan godt trekke vi syner av. Du er i andan og fyrt hem. Du er i andan og fyrt hem. Det er ande gods, han har flikk på jords der. For jeg ikke skal være i andan. Det sier han her. Han sier, til er ikke holdt men i andan, så satt som ande gods bor i tikkon, og han ikke vil anda Kristus her, høyre ikke til. Bor ande gods ut der? Amen. Så kan jeg si at det er så du er i andan om morgen. Og du er alltid i andan om. Det andre Guds ververande gjort der, halleluja. Prysa ved Jesu navn. Halleluja. Halleluja. Jeg aldri vil fære lenta. Det kunne være nekva treat. Men prysa ved Jesu navn. Halleluja. Halleluja. Ta sier det her, bare takk et til sørst. Er nu Kristus og tikkon, så er vi slika med det. Det er på grunn av syndene. Til syndene deg. Synda lika med. Men, anten er lov, og det er ikke rettvis. Rettvis. Rettvis er Guds skjer, at anten er lov. Anten, halleluja. Løyve ut der, du føler du i tøynen anta, hetta løyve, halleluja. Og hva gjør dette løyve til rattvisen i Kristus, som gjør dette løyve til løyve. Det er ikke krev,
Til helt ikke et bo, men til et liv, til Immanuel, God. Jeg skal legge der og hjertet her, sier han. Ujan sottmala. Prysa over Jesu navn. Jeg skal ikke langt minnas synder her. Jeg skal ikke minnas det her. Det er nok så ringt at vi kjenner sånne synd for en gode som ikke minnes det her. Virker ikke synd absurd. Jeg får bekjenne syndene at jeg ikke minnes det her. Amen. Prysa over Jesu navn. Det virker det synd og fjakot. Han minnes det ikke mer. Prysa over Jesu navn. Lagen enda visen her, så er ikke langer Jesu livet, men Kristus lever mer. Og til livet som nu lever i holden noen, Jesu lika med noen, til livet i trunniga sånn Guds, som elskar meg, og gav seg sjølvan for meg, en sørsta slurk her. Halleluja. Prysa over Jesu navn. Hva er det ikke underfullt og størst. Halleluja.